Nå virker Miriam veldig fornøyd. Hun har tømt seg, og ingen smerte lenger. Hun ligger ikke på bunnen med buken i været. Hun svømmer veldig fint. Så nå er det eggfest. Nå skal de spise godt. Så skal vi ta litt egg ut i de andre akvariene òg. Det var aldri noe tanker hos meg med Miriam, det har aldri vært det, å avlive henne. Det er veldig mange som går til den konklusjonen med en gang. Bare en fisk oppfører seg litt unormalt. Hun lå på bunnen med buken i været i kanskje 2 uker nå. Så hun har jo hatt smerter. Men det er jo ingen grunn til å avlive. Vi kjørte bare varme i akvariet nå og ga hun Epsom-salt for å som virker laktaserende da, på fisker. Varmen har virkelig hjulpet. Det er 23 grader her inne, og vi kommer til å holde varme i dette akvariet. Det er jo sånn at gullfisker er individer, og disse her slørhalene, de er veldig usunne. Det går ikke an å komme vekk fra det. Og man burde ikke avle på sånne fisker som dette her. Det er liksom fiskenes bulldog. Og gullfisker er jo kaldtvannsfisk, så de trenger ikke varme i akvariet. Men som sagt så er gullfisker òg individer. Det er veldig mye forskjellige problemer. Og vi kommer til å holde varme i dette i handikap-akvariet vårt. På grunn av det er bare noen gullfisker som fungerer bedre med varme. Og disse to her er to av de. Slørhaler er ingen lett fisk å holde, og burde aldri holdes av nybegynnere. Du ser Miriam, hun har veldig skadet hale. Det har hun hatt lenge. Hun lever veldig fint med det. Men det kan godt hende at det er veldig mange av de fiskene jeg har som jeg tror mange bare hadde avlivd. Fordi at de oppfører seg sykelig, de er syke. Amadeus òg, hun er jo ikke frisk. Men så lenge vi svømmer greit, har livskvalitet, spiser, ikke viser masse smerte, så ser jeg faktisk ingen grunn til å bare avlive de. Fordi at det passer ikke med ditt bilde av hvordan en sløhale skal oppføre seg.